Nå skal jeg vise deg hvordan du sorterer skittentøy på en lur og effektiv måte. Skittentøyet skal sorteres etter vaskeanvisning, farge og tekstiltype. Vaskeanvisningen gir deg viktig informasjon om plagget, som det er viktig at du følger. Jeg vil anbefale å sortere tøyet etter farge. Dette er for å unngå misfarging og for å bruke riktig vaskemiddel. Etter at du har sortert tøyet, er det viktig å velge riktig vaskemiddel. Når det gjelder tekstiltyper, så er det viktig å vaske ull og silke for seg selv, på ullprogram og med Milo. Hvis plagget er ekstra skitten, så er det lurt å forbehandle med for eksempel en flekkfjernerspray. Spray på og la det virke noen minutter før du vasker plagget. Så enkelt kan det gjøres. Vil du ha flere tips om rengjøring, følg og lik oss.